Ledigheten er høy, og mange opplever å være ledige lenge. Regjeringen snakker om omstilling og nye arbeidsplasser, men sliter med framdrifter i arbeidet med å skape de nye arbeidsplassene. På en rekke områder er det satt i gang prosesser, men vi ser lite resultat. I næringskomiteen venter vi for eksempel både på en industrimelding og en reiselivsmelding. I ventetiden behandler vi en skogmelding, som definitivt ikke gir svar på de utfordringene som skog- og treindustrien sliter med. Men et konkret forslag som jeg ønsker å utfordre på, er etableringen av Fornybar AS. Dette vil gi arbeidsplasser både til drift av fondet, men ikke minst gjennom de investeringene som fondet gjør. Jeg registrerer at det går en diskusjon om lokalisering, og jeg registrerer at dette ble vedtatt av Stortinget høsten 2015. Det er fortsatt ikke på plass. Så mitt spørsmål er, kan statsministeren garantere at det ikke blir ytterligere utsatt på grunn av en diskusjon om hvor det skal lokaliseres, og nå kan vi vente at Fornybar AS er etablert? Statsminister Solberg. President, rett før jul vedtok Stortinget budsjettet. I den så er jo etableringen av Fornybar AS klarert. Der er rammebetingelsene for hvordan det skal fungere, og regelverk og mandat behandlet. Det er jeg glad for at vi har på plass, og jeg håper at både jeg og representanten Pollestad er enige om at det viktigste for norsk økonomi er ikke lokaliseringen av de arbeidsplassene vi oppretter for å forvalte dem, men det er faktisk det virkemidlet, det kraftfulle virkemidlet dette skal være. Og det er jeg glad for at vi i samarbeid med partiene på Stortinget, som vi har budsjettforlik med både i 2015 og 2016, har skapt et godt rammeverk for. Så har vi sagt at vi vil ha en god diskusjon om hvor vi får til både de beste effektene av dette fondet, og ikke minst de beste forvaltningsmiljøene. Og det går vi nå igjennom, og da har vi fått en beslutning på bakgrunn av det.